Nå vi ved grensebøya, ute I fjord her mellom Koster og Torbjørnskjær. Og her starter turen. Vi har dratt fra Halden og ut hit, og nå skal vi kjøre hele veien langs hele norskkysten til Kirkenes. Det kommer til å ta cirka en måned. Vi planlegger å være I Kirkenes 12. mai. Og vi skal stoppe mange steder på veien, intervjue folk, og ikke minst filme med kamera som står oppe på taket her. Det kommer til å rulle hele døgnet, enten vi går eller ligger rolig. Så der går det an å følge med hvor vi og hva vi driver med. Vi kan også følge med på kartet hvor I landet vi hen til enhver tid. Så jeg håper dette blir spennende å følge med på. Jeg tror det blir spennende for oss å være med på hvert fall. Så følg med på Havna Live!